Grønn torsdag. Velkommen til Grønn torsdag. I dag er Anders Marstrander og jeg, Jon Lurås, i redaksjonen. Anders, hva skjer i dag? I dag skal vi introdusere et fremmedord for folket. Jeg stussa, men jeg skjønte jo hva det handlet om med en gang, for jeg visste jo hva temaet var egentlig. Men før jeg kommer til fremmedordet, den som skal forklare oss litt om det ene ordet og mer til, det er Julie Forkhammer fra noe som heter Klimakultur. Du skal få lov til å presentere deg om bitte litt, og da har jeg også skjønt at du har med deg en presentasjon, og det fremmedordet som jeg nå har holdt folk på pinebenken med i til et nærmere et minutt, det er da petroganda. Så overskriften for dagens sending, petroganda eller folkeopplysning. Skal vi bare gi ordet til Julie, Jon? Eller har du noe mer du vil ha sagt til før vi begynner? Nei, du kan jo si at Julie ikke bor i en oljekommune. Da. Det bor i en energikommune, men ikke en oljekommune. Hun bor i Vang i Valdres. Så det er et stykke til havet. Mm. Det er det. Så ja, men da, vi begynner med deg, Julie. Tusen takk, og takk for invitasjonen til å være her i dag. Jeg heter Julie Forkhammer. Jeg er egentlig dansk, så hvis noen lurer på dialekten min, så er det derfor. Jeg snakker sånn norsk som Sissel Kyrkjebø gjorde da hun var i Danmark og var gift med Eddie Skoller. Så litt Bergen og litt dansk for de som er over 45 år, skjønner den referansen. Jeg har startet noe som heter Klimakultur oppe i Vang i Valdres, sammen med en veldig god kollega og veldig aktiv MDG'er som heter Erlend Eggen. Og vi er en non-profit som driver med å omlegge og grønn omstilling både i kulturfeltet og også lokalt og regionalt og så videre. Og jeg skal snakke om fossilnæringen, oljenæringen og desinformasjon i dag. Og jeg vil bare begynne med å si at jeg ikke noen ekspert, jeg ikke noen forsker. Og hvis jeg kommer med ladet språk, som noen påpekte for meg her om dagen, litt sånn unøyaktig ladet språk, så er det fordi jeg er veldig engasjert i disse tingene, men ikke nødvendigvis en forsker. Så jeg har bakgrunn fra kulturfeltet, og har de siste årene jobbet mye med hvordan fossilnæringen via oljespons og alle mulige ting påvirker kulturfeltet på utrolig mange måter. Og da begynte vi å dykke ned i den materien som vi skal snakke om i dag, som heter petroganda. Og da har jeg laget en presentasjon, og i sted så funket den. Vær så god. Så bra. Tusen takk skal dere ha. Og så får dere avbryte meg etterhvert hvis jeg løper løpsk, fordi det gjør jeg i disse tingene. Jeg kan fortelle at i desember i fjor så startet vi i Klimakultur. Vi startet noe som heter en oljekalender, litt som en koselig julekalender, hvor jeg hver dag lagde en ny post, den finner du på Instagram på Klimakultur, om et eller annet oljesponset i Norge. Det kunne være skiforbund eller andre ting som vi godt vet om egentlig. Og hver eneste dag så fant jeg nye ting, og da vi kom til 24. desember, så var jeg sånn, da var jeg på dødens rand og nede i det mørke, at det omfanget av spons- og lobbyvirksomhet, og sånn som oljebransjen har i Norge. Og man tror man vet, og jeg visste ikke i det hele tatt. Så vi har brukt litt tid på å dykke enda lenger ned i den materien, spesielt i forhold til morgendagens helteprogrammet til Equinor, og spesielt i forhold til undervisning på vitensentrene i Norge og realfagsundervisning, rett og slett. Så det blir en liten historisk reise. Vi skal tilbake i tid. Vi skal først tilbake i tid til tidligere i sommer, da Science Museum i London kastet ut Equinor som sponsor. Det var en prosess som der det hadde masse styr rundt i mange år, og masse demonstranter, masse opprop og masse ting i England for å få ut ulike olje- eller fossilsponsorer fra Science Museum. Og det skjedde. Og det betød at det ble en masse medieoppslag i Norge også. Og der skjedde blant annet det at Vitenparken på Ås, som er et av 13 norske vitensentre, daglig leder der, Solveig Arnesen, skrev et debattinnlegg til Bergens Tidende om hvorfor de ikke vil la seg sponse av Equinor og ikke samarbeide med Equinor. Og Solveig Arnesen skrev at hun er bekymret rundt ytringsrommet til dem som jobber der, men også
mente det var ikke faglig riktig når de skal lære barn å tenke kritisk og inkludere en oljesponsor i, ja, i deres utstillinger. Så det er litt det som debatten har vært i sommer, og hvor Equinor har vært ute og sagt veldig mange ting, og de andre vitensentrene har vært ute og sagt at Equinor ikke påvirker dem, og så videre, og så videre. Men for å komme ordentlig i gang med den materien her, så skal vi først si takk til to damer, og som en del av dere sikkert kjenner. Det er journalisten Amy Westerwelt, og så er det Harvard-professor Naomi Oreskes. Og begge de to har jeg stjelt masse fra. Amy Westerwelt har noe som heter Drilled Media, hvor de med podcast og andre ting tar for seg alt det Ole Bangs driver på med av desinformasjon på mange ulike vis. Naomi Oreskes og hennes forskerkollega har blant annet skrevet boken Merchants of Doubt, som begynner å bli 10-15 år gammel nå, men som også viser fossilindustriens lobbyvirksomhet de siste mange, mange år. Så masse av det jeg refererer til her nå er hentet ifra dem. Så jeg synes det er viktig å bare starte med, dette er ikke jeg tenkt, det er veldig flinke folk som har forsket på veldig, veldig lenge allerede. Så det var litt sånn til USA og til de. Men egentlig så handler historien om to amerikanske menn. Og da skal vi ordentlig tilbake i tid. Vi skal tilbake til John D. Rockefeller Jr. Til over 100 år siden. Og til en mann som heter Ivy Lee. Og hvis noen av dere jobber med markedsføring, så har dere i hvert fall hørt om han. For han har blitt kalt for PR-bransjens gudfar. Eller propagandaens gudfar, eller petrogandaen som vi kaller det nå. Grunnen til det begynner med de her, det var at John D. Rockefeller, som var en sånn oljemagnat av dimensjoner, den største, den første, ja, for Rockefeller-familien, de som hadde Standard Oil, som la grunnlaget for Chevron og Exxon og alt som vi styrer med i disse dager. Men John D. Rockefeller, han løp rett og slett på en markedsføringsmessig smell i 1914. For da hadde han en gjeng med streikende kullgruvearbeidere, som lagde mye trøbbel, og John D. Rockefeller, han sendte inn noen væpnede styrker som gikk berserk, og det her var i Ludlow i Colorado, og en 20-30 personer ble drept, det er blant masse barn og også koner til noen av disse arbeiderne. Og Rockefeller fikk da et veldig, veldig dårlig omdømme. Han ble sett på som den slemmeste mannen i USA etter det her. Så hva gjør han? Jo, han hyrer inn et PR-byrå, Ivy Lee, til å hjelpe seg etter det her. Og Ivy Lee fikser omdømmet til Rockefeller i løpet av noen få år, og det han gjør det på en måte som er veldig vanlig i dag. Han gjør det med å legge skylden fra Rockefeller over på disse kullgruvearbeiderne. Han sender pressemeldinger til journalistene, han gjør masse PR-triks, og han anbefaler også, eller rådgir Rockefeller til å begynne å sponse kulturfeltet, rett og slett. Så på 20-tallet, de kjøper rett og slett Rockefeller tomter til MoMA, The Museum of Modern Art i New York, og gir til kona si. Så allerede da på 20-tallet startet de en sånn kulturspons, ja, merkevarebyggingskampanje. Det er 100 år siden. Men det som er viktig for historien her, det er at Ivy Lee sammen med Rockefeller i 1919 starter The American Petroleum Institute, som er den første lobbyorganisasjonen for olje. Og frem til den dag i dag, så er American Petroleum Institute kanskje den viktigste lobbyorganisasjonen i verden i forhold til å stoppe klimatiltak og til å fremme fossilindustriens interesser. Equinor har vært medlem i mange, mange år og er fortsatt medlem av American Petroleum Institute. Og det som er gøy, eller gøy, Julie, ja? vet du hvor mye penger Equinor betaler til American Petroleum Institute? Hva var det? Det siste jeg så, det var noen tall med de noen år gamle nå, men det var en 10-15 mil i året, tror jeg, som jo er en del, men det er jo ikke mye penger for Equinor. Men American Petroleum Institute har mange, mange hundrede medlemmer og har et budsjett på mange hundrede millioner til å drive sine kampanjer på. Men hvis du går inn og ser på kampanjene de har laget opp igjennom, så er det som å se. Det er som å høre Terje Aasland egentlig, vår energiminister, snakke om energisikkerhet, og vi har den reneste oljen, og vi trenger, ja, trygg og demokratisk energi. Det kom fra USA først. En liten sånn, ikke en artig bihistorie, det er helt feil å si, men
Ivy Lee var så god til å lage propaganda og PR at han rett og slett ble hyrt inn av et tysk selskap på slutten av 20-tallet. Og det var IG Farben som jobbet sammen med Rockefeller på ymse ting, eller Standard Oil. Og IG Farben hentet Ivy Lee til Tyskland, hvor han møtte med Josef Goebbels, selveste propagandaministeren til Hitler, og med Hitler og masse naziledere. Og rådga dem på hvordan de kunne bedre forholdet sitt til pressen og PR-tipsene generelt. Og ja, så han ble rett og slett anklaget for for nazistisk propagandavirksomhet i USA da han kom tilbake igjen. Og noen av dere vet kanskje det IG Farben ble kjent for i ettertid. Og det var de som hadde patentet på syklon B, gassen som ble brukt i Auschwitz blant annet. Så det er litt sånn historien bak oljepropagandaen. Den går ordentlig langt og dypt. Det Standard Oil gjør på 20-tallet år, når ikke Ivy Lee er i Tyskland og hjelper nazistene, det er at Standard Oil starter den aller første skoleundervisningen med oljespons, The Standard School Broadcast, i 1928. Og den gikk ut til 72 forskjellige skoler til å begynne med. Og i løpet av de nesten sånn 50 årene, tror jeg, så nådde det ut til millioner av amerikanske skoleelever hver eneste uke. Og det var et opprinnelig musikkprogram, men ble også et sånt educational undervisningsprogram. Etter hvert å skulle lære barna opp i gode verdier som oljebransjen sto bak. Så jeg liker å si at morgendagens helteprogrammet til Equinor har røtter tilbake til 1928, da oljebransjen begynte med skoleundervisning for alvor. Det de gjorde etter hvert, til å begynne med, så var det veldig pro-olje. Og en av grunnene til at de gikk inn i skolene så heftig som de gjorde i USA, og det var ikke bare American Petroleum Institute og Standard Oil, det var alle oljeselskapene som gjorde det, men var jo også for å sikre seg fremtidig arbeidskraft, rett og slett. Fordi oljebransjen og gruvebransjen og kullbransjen hadde jo et dårlig rykte allerede da. Så det var sånn todelt, det var for å sikre fremtidige søkere på petroleumsfagene, og så var det også for å forme hva ungene lærte om energi. Og dere ser at de tok i bruk Disney og samarbeidet med dem. Og det her er en sånn tegneserie fra 70- eller 80-tallet, tror jeg, som tar for seg ulike energityper. Olje, naturgass, nuclear, sol. Og noe som gikk igjen i masse disse her undervisningsmaterialene var at det var sånn lekbasert, det var tegneserier, det var spill, og man var ikke sånn, det var ikke nødvendigvis olje er best, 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 men litt mer skjult. Så rundt den tiden her var også da de begynte å få eleverne til å skjønne eller til å tro at det var de som måtte drive med energisparing. Så fokuset var også på å lære eleverne hvordan de kunne slå av lyset hjemme, og at det var deres ansvar å dempe etterspørselen etter olje, rett og slett. Litt sånn som vi ser i dag også. Og det er nå det begynner å bli alvorlig gøy da, synes jeg. Eller ikke gøy, det var helt feil sagt. Det er veldig mange av de tingene man kan ta fra de amerikanske undervisningsprogrammene, og bare flytte rett over i den virkeligheten vi står i dag, med morgendagens helteprogrammer til Equinor. Og de holder på med sport, og de holder på med kulturting, men de er veldig, veldig tungt inne i undervisningsopplegg, spesielt via vitensentrene. Så, og de gjør det på en måte som vi skal se litt på her nå, hvor det er mye lek, og det er mye gøy. Det her er fra Teknisk Museum, i en utstilling fra 2014 som fortsatt står der, som heter Olje og Gass, og var sponset av det som da heter Norsk Olje og Gass, men som nå heter Offshore Norge, og 13 oljeselskaper. Men hvor barna rett og slett leker seg gjennom en fantastisk innføring i oljeeventyret i Norge. Så her står det noen kids og ser hvor langt de kan bore etter olje på så og så mange sekunder. Men det er også plansjer som viser hvor mange penger vi tjener på oljen, hvor mange arbeidsplasser det er, at vindenergi er fint, men det er ikke så effektivt som olje, og så videre, og så videre. Så masse av disse her verdiene som den amerikanske oljesponsen har trykt inn i disse her barna gjennom alle år, kan du ta og flytte over de norske vitensentrene og undervisningen. Spesielt det her med at vi trenger mer energi, vi må utvinne mer energi, vi kan ikke leve uten olje, og samfunnet faller sammen hvis ikke vi har disse tingene.
rett og slett. Der. Så skal jeg vise et spesielt prosjekt for dere. Og det er noen dere kjenner det kanskje. Det heter Kodekraft. Og det er et Equinor-sponset opplegg som de selv har vært med å utvikle sammen med vitensentrene. Og det tilbys på ja, masse av de norske vitensentrene ut til skoleklassene. Det er tilpasset 9. til 10. trinn. Og i USA der så de at skolene takket jo ofte ja takk til disse undervisningsoppleggene, fordi skolen, lærerne hadde lite tid, og skolene hadde lite penger. Så når det kom sånne proffdesignete undervisningsopplegg, som også var satt opp i forhold til læreplanen, og ikke, som, ikke så ut som propaganda som det første øyeblikk, eller, så takket skolene for det. Og det samme ser vi skjer i Norge. Og når vitensentrene sier at de ikke markedsfører Equinor til barn, så kan du jo bare se på læreren her, som er på instruksjonsvideoen, som har på seg en Equinor-logo på skjorta si. Og alt vi ser av undervisningsmateriell er alltid merket med Equinor i en eller annen sammenheng. Men det her Kodekraft, det er et, der skal eleverne lære å kode et spill. Et veldig enkelt sånn digitalt brettspill. Og det som, jeg hadde ikke vært inne og sjekket det før, selv om jeg vet at det her er et stort undervisningsopplegg. Men spillet er rett og slett et energispill. Og jeg tenkte, ja ja, energispill kan det være så, nå skal ikke jeg hisse meg opp over det. Men det begynte sånn med første oppgaven er, vi trenger mer energi. Og hvor elevene da skal lage et spill, der en energiminister skal samle energi for å få poeng. Og da skjønner man liksom hvor, ja, hvor vi går. Det er flere oppgaver inni det spillet her. For eksempel så lærer man om flere typer energi. Og hvor det også står ting som, noe av det som gjør det så fristende å bruke ikke fornybare energikilder, som olje, kull og gass, har å gjøre med hvor mye energi vi faktisk klarer å utvinne fra disse. Det er lite som kan konkurrere med energitettheten som disse fossile brennstoffene har å by på. Og det her er da ting som barna sitter og lærer i 9. klasse, at ok, fossile brennsler er kanskje forurensende, men gud, så mye energi vi kan få ut fra dem. Spillet går videre med at du kan legge til en fiende, fordi det er ofte folk som gjerne vil komme og ta energien fra deg, for det er andre land som ikke har så mange ressurser som du har. Så det er sånne veldig sånne ladete oppgaver inni det spillet her, som jeg ble veldig sånn sjokkert over selv, rett og slett. Og den siste setningen her nede, enhver nasjon er på sett og vis avhengig av å alliere seg med noen, men kanskje også forhindre at andre nasjoner med et svært annerledes syn på blant annet miljøhensyn får for stor makt. Så det her med at vi med våre ressurser og vår energi er bra, og at andre fiender som har et annet syn på miljø eller andre ting, ikke bra, det lærer de i skolen. Det her var kanskje den beste, og det er hvor de skal lære å kode en grensekontroll i det her brettet de sitter og programmerer. For man skal gjøre det vanskelig å reise mellom land, fordi noen nasjoner har veldig store ressurser, og noen ressurser, ja, noen land har veldig små ressurser. Og spesielt rike land fører ofte en innreisepolitikk som først og fremst skal sikre at landets ressurser forblir i landet, eller i hvert fall hos landets innbyggere. Så her sitter da kidser i 9. klasse på et vitensenter og lærer å lage grenseoverganger, fordi det kommer folk fra fattige land og skal stjele ressursene deres. Så det her er realfagsundervisningen som Equinor tilbyr til landets ungdomsskoler. Og det her er ikke en lite skala. Over halvparten av alle norske ungdomsskoler har gjennomført det undervisningsopplegget her. Og det er så anerkjent, det har til og med vunnet prisen som årets sponsorat i forfjor på ja, Sponsorventforeningen sin årlige kåring, og veldig gode sponsorater. Så der vant de det i deres evne til å nå ut til flest mulig barn. Så det er liksom sånn vi driver på her i oljelandet da. Og jeg skal bare kjapt vise dere en annen ting fra Theo. Og det var designmanualen for disse her undervisningsrommene som er på vitensentrene rundt omkring. Hvor de lager Norges kuleste klasserom. Og jeg har sett et par av dem, og der står sånn morgendagens helter, og der er Equinor-logo og alt. Så disse klasse, ja, skoleklassen som er inne for undervisning, altså de er, de får masse, masse Equinor-profilering på seg. Og en sånn instruks i denne designmanualen var også at det skulle være
et tydelig og gjenkjennelig designkonsept for morgendagens helter, og at det ble utviklet i tett dialog med Equinor og vitensentrene. Så bare litt fakt der. Julie, disse vitensentrene, er de 100% finansiert av Equinor, eller er det andre aktører, disse fylkeskommunene og sånn, eller? Equinor er inne med noen få millioner i noen av de, så de er ofte, som oftest finansieret av det offentlige og fylkeskommuner, også av staten i forhold til i utdanningsøyemed, tror jeg, og billettsalg og så videre. Så Equinor har liksom ikke all. Ja. Men for å komme oss videre fra Equinor, så vil jeg bare kjapt vise til at vi må gjøre noe. For det her er jo desinformasjon som blir spredd på ordentlig via skolesystemet vårt, og via fotballen og skisporten og alt det. Og dette er noe vi ikke har begynt å snakke om ordentlig i Norge enda, i det hele tatt. Vi er jo litt oljeblinde. Jeg har selv vært det i mange år. Men i USA har det amerikanske senatet siden 2021 hatt en stor høring gående som handler om big oil og denial og disinformation, hvor de har fått utlevert tusenvis av dokumenter fra oljeselskapene. Og det ble avsluttet med en høring og med en rapport nå i mai. Og rapporten ifra senatet heter Denial, Disinformation and Doublespeak, Big Oil's Evolving Efforts to Avoid Accountability for Climate Change. Og jeg tenker liksom, se for dere at regjeringen i Norge hadde bestilt en sånn utredning. Altså, da måtte de jo etterforske seg selv, og statseide Equinor og ja, oljenæringen. En av de mest aktive demokraterne i høringen er Jamie Raskin, som har kjørt det her, og som er han er ikke noen sånn super-radis Bernie Sanders-aktig demokrat, han er en av de ledende demokraterne, som uttaler helt tydelig at det er oljens PR-virksomhet som har ført til at ikke vi har fått til klimatiltak i det omfanget som trengs. Og en av forskerne som var med også uttalte at there is overwhelming evidence that fossil fuel interests have deliberately used disinformation, lobbying, propaganda and academic influence to stop action on climate change for decades. Det den høringen her ble avsluttet med, det var at Raskin og et par av de andre demokrater nå har sendt en formell anmodning til Justitsdepartementet i USA om å starte en formell etterforskning av oljeselskapene og American Petroleum Institute. Og jeg tenker at det er det de holder på med i USA. Altså der driver de og vil ha at Justitsdepartementet skal etterforske hvordan fossilindustrien bruker undervisning, PR, lobbyvirksomhet til å spre desinformasjon. Og det her er jo også en av grunnene til at Antonio Guterres nå i sommer, altså FNs generalsekretær, gikk ut og anbefalte at alle land i verden skulle forby oljereklame og spons. Noe Frankrike allerede har gjort. Stockholm har gjort det, Amsterdam, Edinburgh, Irland og Kanada vurderer å gjøre det. Det er forslag opp i EU på det. Så det skjer veldig mye, veldig, veldig fort på de tingene her. Og vi i Norge ligger veldig langt bak. Noe av det vi driver og snakker om er jo at altså vi må få til en debatt om hva skjer hvis oljespons blir forbudt i Norge. Eller hva, altså hvordan ja, kan folk begynne å rigge seg for det? For det er jo ganske omfattende her. Og spesielt det her i forhold til barn, altså. Hvis det her er fra First Lego League, som også er en Lego-lek-baserte greie, som mange, mange tusen barn er med på hvert eneste år, og hvor alle har på seg Equinor T-skjorter. Jeg går snart inn for landing her, men jeg skal bare gi dere et par eksempler til på omfanget av den PR-virksomheten til Equinor. For et par år siden så lagde de en YouTube-serie for ungdom, som hette Den største testen, som var 5 episoder på, eller på YouTube. Og en veldig påkostet YouTube-serie, veldig dyr, og med et par sånne alternative stemmer for natur og ungdom inne, som skulle balansere det hele litt, men det var jo, ja, det ble jo ren Equinor petroganda til slutt. Og det vi så, det var at i løpet av det første året, så hadde den YouTube-serien 1,3 millioner streams på YouTube. Den ble reklamert for på kinoer, så hvis du var på en kino og skulle se en Marvel-film sammen med kiden din, så måtte du se en 1 minutts Equinor-reklame for den serien her først.
Det vi gjorde da, var å se på jo, men hva var omfanget til YouTube-videoene til våre største miljøorganisasjoner? Så jeg satte meg rett og slett ned og talte i det samme året, i samme tidsperiode, hvor mange streams hadde samtlige YouTube-videoer til Natur og Ungdom, Naturvernforbundet, Greenpeace, Fremtiden i våre hender og WWF. Og nå kan dere gjette, dere som ikke vet det da, men Equinor-serien hadde 1,3 millioner views. De norske miljøorganisasjonene hadde 7547 views til sammen. Og jeg tenker at det her er ting vi må begynne å snakke om, og som vi kan bruke i den offentlige debatten på den ujevnheten som er i, ja, i samfunnsdebatten og i offentlige rom her hjemme i forhold til når det gjelder klima. Og at det er staten selv som er, og det er statens selskap som er å markedsføre seg med ubegrensede midler, er jo noe for seg selv. Så hva betyr alt det her? Der man i utlandet ser at unge ikke vil jobbe i oljen, så har de jo nå rekordantall søkere til oljefagene i Norge. Vi har en klimaminister som sier at folk bør søke inn på oljefag, og vi har ja, konsernsjef Anders Opedal i Equinor mener at oljeindustrien er en fantastisk plass å være for unge. Så når folk klager over at det er mindre klimaengasjement blant unge i dag, og det stemmer jo ikke, det er mange som er engasjert, men så har det jo kanskje noe å gjøre med at de helt fra barnehagen av har sittet der og lekt med legoklosser med Equinor-logoer på, rett og slett. Det vi synes er spennende å se på videre, det er å gå inn og se på ting som markedsføringsloven, som jo er veldig tydelig på at man skal beskytte barn, spesielt på ting som at det skal vise særlig aktsomhet overfor barns påvirkelighet, manglende erfaring og naturlig godtroenhet. Man kan også dra inn opplæringsloven, hvor den enkelte skoleleder plikter seg til å sørge for at eleverne ikke blir utsatt for reklame, som i stor grad kan påvirke holdninger, atferd og verdier. Og jeg tenker at de her tingene må vi ta tak i, for er det noen som er sårbare, så er det jo barn. De vet jo ikke at de blir utsatt for reklame engang når de er så små. To andre prosesser som jeg synes er interessant å dra inn på slutten her, det er Kulturdepartementet, som er i gang med å lage en ny nasjonal strategi for en åpen og opplyst offentlig samtale, basert på Ytringsfrihetskommisjonens utredning som kom for et par år siden, og som ikke nevner noen av disse tingene her i det hele tatt. Det sier jo litt om blindsonen nå, at vi kan lage en kjempestor utredning om ytringsfrihet uten å nevne at oljebransjen og hvilken demper den ligger på ting. Og her står det at grunnloven slår fast at staten har et ansvar for å legge til rette for en åpen og opplyst offentlig samtale. Og jeg tror det her er punkter vi må bli flinke til å ta tak i. Altså har vi en åpen og opplyst offentlig samtale når en Equinor-serie på YouTube har 1,3 millioner views og miljøbevegelsen bare har noen få tusen. En annen prosess som skjer nå, det er at Kulturdepartementet er i gang med å lage en strategi for å styrke motstandskraften mot desinformasjon. Og de kobler jo ikke desinformasjonsordet til fossilnæringen i det hele tatt per i dag. Og det gjør ikke innspillene som er kommet inn til den strategien heller enda. Men jeg tenker at disse her prosessene, der må vi være på og begynne å koble alt den offentlige samtalen opp mot fossilindustrien og desinformasjon. Så jeg har ikke barn selv, men jeg blir så oppbrakt av å se hvor mange, mange tusen barn som Equinor får lov til bilder av å legge ut og bruke i videoer og markedsføre alle mulige steder hele tiden, hvert eneste år. Jeg tenker at nå, ja, nå må de ta stopp. Tusen, tusen takk. Det første som slår meg i hvert fall, jeg tok ordet først, det er jo det første som slår meg er da jeg vokste opp på 70-tallet og ser 60- og 70-tallet og ser hvordan situasjonen er nå. Det var situasjonen med tobaksreklame som vi hadde masse av da, og som jo er helt forbudt i Norge nå. Så at det er mulig å gjøre noe med det, det er jo ingen tvil om. Vi har gjort det en gang før med tobakk, og vi har gjort det med alkohol. Så, men det var tobaksreklamen og The Marlboro Man og hele den der gjengen der. Jeg husker jo dette enda. Jo. Det går bare kjapt i den rapporten til det senatet om denial and disinformation. Den handler veldig mye om hvordan eventuelle rettsprosesser kan ligne på de som har blitt kjørt imot tobaksindustrien.
for å begrense deres form for påvirkning. Så de to, ja, som du sier, de to tingene er veldig tett linket på hvordan man kan begrense noe som er åpenbart skadelig for oss. Nå er jo selvsagt olje en litt annen dimensjon også, da, fordi at vi har jo, det er jo ikke tvil om at vi har nytte av det. Nytten av tobakk og alkohol, den er vel mer tvilsom, så det er vel litt mer nyansert bilde og litt vanskeligere å angripe så enkelt som man kunne gjøre med alkohol og tobakk, da. Der åpner du en diskusjon, vet du, Jon. Det har skatteinntekter, det har helse, begge sider, det har helsekonsekvenser på både tobakk og olje med forurensning og så videre. Så ja, det er, nei, jeg tror ingen av oss har talt noe tall på hverken plusser eller minuser der, men ja. Nå er det ikke bare Jon og jeg og Julie som skal snakke her. Erlend og Marius og Susanne som også er med på streamen akkurat nå. Dere, vær så god, bare sleng på. Og Susanne, du sitter på en buss, men du har jo tilgang til chatten, så alt er mulig her. Marius er først. Kom igjen. Ja, først si tusen takk for en interessant presentasjon og en slags reise gjennom historien her. Jeg har jo... Altså, vi har jo kommet veldig kort i Norge med å adressere denne problematikken som du var inne på, målt mot andre land, så her har vi en lang vei å gå da. Men hvis jeg skal si litt hva jeg tenker, så pleier jeg å tenke på det her i sånn to nivåer da. Det ene er jo på nasjonalt nivå litt som handler om slags historiefortelling da, og det kommer jo både en del fra oljebransjen selv, men kanskje like mye fra de største politiske partiene og det som nå heter Sokkeldirektoratet da, i sin kommunikasjon. Og det går jo sånn gjennomgående på at man bygger opp en historie rundt utelukkende de positive siden, sant, med inntekter og arbeidsplasser og ringvirkninger, alle disse tingene her da, som der målet er liksom å opprettholde status quo da. Og så har man jo de senere årene supplert med litt sånn rent demokratisk norsk olje, som du var inne på, og kanskje også gass som Europa trenger i energisikkerhetsøyemed og sånn, for å forsvare og ha høy aktivitet videre. Og der er jo argumentene dårligere, men jeg oppfatter liksom at de temaene som regel blir ganske effektivt holdt i bakgrunn av ikke bare oljebransjen, men også som sagt politikere og byråkrater. Så det er liksom det ene nivået som handler om en sånn nasjonal historiefortelling som vi må prøve å gjøre noe med da. Men det andre er jo mer på sånn regionalt og lokalt nivå, der du hadde flere gode eksempler her da. Og det er jo litt lignende på hva oppdrettsbransjen holder på med i en del kommuner også, sant, med det her på å skape goodwill i lokalsamfunnet da. Og de vet jo hvor viktig det er. Og så kan man jo også si at når de første har disse pengene, så er det i hvert fall mange som oppfatter det som en slags sånn nobel hensikt da, i å faktisk støtte opp om idrett og kultur og kanskje også utdanning, som du var inne på. Jeg har forresten selv unger som har sprunget rundt i Equinor-sponsa fotballdrakta i mange år, så jeg vet hvordan det ser ut. Men det er jo det er vanskelig å si nei da, sant, for økonomisk press av lokalsamfunnet, og kanskje er alternativet at du ikke får noen fotballbane, eller at det ikke blir noen sykkelritt, sant, eller noen festival, sant. Men jeg tenker at uansett hva intensjonen er bak da, så er det jo et problem det her at man kjøper seg støtte i befolkningen på den måten, så vi er nødt til å få både større åpenhet og regulering av den typen virksomhet. Vi har jo... etter forslag fra Erlend da, i landsmøtebehandlingen våres sist nå på en resolusjon om olje, så har vi jo fått inn noe i programutkastet våres på dette, som, der vi stiller krav til dokumentasjon og åpenhet, og også innfører reguleringer. Vi sier ikke spesifikt at vi skal forby det, men det er jo kanskje en diskusjon som vi også burde ta. Så vi har på en måte begynt å snuse litt på denne problemstillingen, da, men det er en lang vei å gå. Yes. Har du noen umiddelbare tanker å følge opp med, Julie? Det har jeg. Og det jeg merker i hvert fall, det er, som vi får veldig god gehør for, det er det her med å påpeke det med ytringsrom. Hvem som kan snakke om ting. For jeg kommer jo selv fra kulturfeltet, og har jobbet med, jeg var miljøsjef i Øyafestivalen i mange år, og har jobbet lenge med disse tingene, og begynt etter hvert sånn å merke en sånn motstand eller en seghet eller glasstak på ting. Det er sånn, vi kunne jobbe med kildesortering og vegetarmat, men liksom hver gang man begynte å komme til et eller annet viktig, så stopper det opp. Og
Det jeg ikke har skjønt før nå, er jo altså hvor aktiv Kulturdepartementet og Kulturdirektoratet er i å knytte tette bånd med oljebransjen. Så du vil jo for eksempel i dag, altså det er ingen kulturledere i Norge på de større institusjonene som har mulighet til å si noe negativt om olje i det hele tatt. Om det er Operaen, Nasjonalmuseet, Munch-museet og den typen aktører. Fordi de er oljesponsert. Men også fordi, sånn som Festspillene i Bergen for eksempel, hvor Equinor er hovedsponsor. Men der har du Torhild Widvey, som er styreleder. Og hun var jo kulturminister en gang, men hun var også oljeminister. Og per i dag så er hun jo styreleder i Vår Energi, Norges nest største, tredje største oljeselskap. Hun sitter også i styret i oljemessa i Stavanger. Og hun er utnevnt av Kulturdepartementet til å sitte som styreleder i Festspillene i Bergen. Det samme har du på Nasjonalmuseet, hvor du har Marie med Moreus Hansen som er styreleder, som også er en oljetopp gjennom de siste 10, 20, 30, 40 årene internasjonalt. Og hun er også utnevnt av Kulturdepartementet. Og vi ser det sånn igjen og igjen, hvordan oljetopp og oljefolk blir plassert inn i Kultur-Norge, og gjerne av staten selv. Og ikke nødvendigvis fordi jeg tenker at det sitter en eller annen i Kulturdepartementet bare sånn, åh, nå skal vi ha en oljeperson i Festspillene. Men mer bare en sånn, åh, ja, men de er jo sikkert kjempeflinke, uten å tenke over hvilke begrensninger de legger på ytringsrommene til de som både leder disse institusjonene og de som jobber der. Så det er, det er en problemstilling som vi ser. Også at det er ikke noe bærekraftskompetanse som blir valgt av staten inn i disse her styrene og stellene. Så har du oljekompetanse, så kan du godt lede et kulturstyre i, stor, ja, i våre største institusjoner, men ja, ordentlig bærekraftskompetanse er ikke så respektert, for da blir det jo politisk eller aktivistisk, hvis du tenker på sånne ting. Men ja, jeg vil bare si at jeg er fullstående i sjokk over, for det er liksom ikke politisk å sette Torhild Widvey til å bli styreleder for Festspillene i Bergen. Nei. Så nei, ytringsrom og hvem som kan snakke og ikke om disse tingene, tenker vi må vi i hvert fall få til i kulturfeltet. For der, ja, det siste året har vi vel, det er vel 17 norske kulturorganisasjoner som har vedtatt opprop mot oljeleting, for eksempel. Og de, det kan være ja, Filmforbundet og Norsk Forfatterforening og Komponistenes Forening og Norske Kulturarrangører. Og de representerer mer enn 20 000 norske kunstnere og kulturarbeidere og 500 arrangører. Så det skjer masse, masse flinke folk som har iverksatt det her, men det stopper med en gang du kommer opp på ledelsesnivå og videre oppover i systemene. Så ja, ytringsrom til folket. Man er jo så avhengig av pengene også da, ikke sant? Altså det, men det, her jeg bor i Løten så snakker vi av og til om at vi har for stor fart, altså vi gjør for mye. Kanskje det man må si, vi må roe ned forbruket, det må vi også, og roe ned noe aktivitet og akseptere at vi har andre finansieringskilder, for Equinor er for problematisk, for de driver jo da med grønnvasking og alt, de har en plan. Ja, så tenker jeg i hvert fall i forhold til oljespons og kultur og idrett og utdanning, altså det må jeg begynne å se på, altså vi har jo penger andre steder, om de kan gå inn i en overgangsperiode, så vi kan få faset ut den der oljesponsen. Men ikke minst, jeg tror det viktigste er to ting. Vi må lære folk forskjellen på oljespons og offentlige midler. For det er jo et argument vi veldig ofte hører, både i vitensenterdebatten, den tidligere sjefen på Nasjonalmuseet sa det, sjefen på KOD i Bergen sa det, at jo, men selvfølgelig kan vi ta oljespons, fordi alle de andre midlene våre er oljepenger de også. Og det stemmer jo ikke, sant? Med oljespons, da knebler du deg, du har ikke lov å si noe stygt om sponsorene dine, folk tør ikke si noe. Men med offentlige midler så er det fortsatt demokratiske midler, og du kan være, ja, få lov å si hva du vil. Og det andre vi må ha en kompetansebygging på, er hvor mye av offentlige midler som er oljepenger. For jeg tenker, det er jo også noe av det her vi har blitt innprentet i alle disse årene, det her med, jo, men hele velferdsstaten, ja, hva skal vi gjøre uten oljen? Og det er sånn, jo, men hvis vi fjerner oljen, så er vi Danmark eller Sverige. Og jeg er jo selv dansk. Altså jeg føler at Danmark har jo ikke like mye penger som Norge, men vi overlever jo. Og folk, de fleste folkene jeg møter, i hvert fall i kulturfeltet, tror jo at alle kulturmidler er oljepenger, og det er de jo ikke. Det er kanskje 20%, liksom. Det,
Det trengs en konkurranse på det. Så 20% av den totale finansiering av kulturbransjen er oljepenger, er det det du sier? Jeg ser av et statsbudsjett, i hvert fall i forhold til de pengene som vi henter ut av oljefondet, så er det sånn 20% i året, litt avhengig av ting. Men av de pengene vi henter ut for oljefondet, så er det jo ikke alle de som har oljepenger heller. Det er jo bare halvparten av pengene i oljefondet nå som er oljepenger. Resten er jo alle mulige andre ting. Så der kan du jo si at vi er nede i 10-12%. Men så, og veldig ofte spesielt for offentlige ansatte i kulturfeltet, så hører jeg at jo, men hva skjer med kulturfinansieringen fremover? Og så mener jeg at altså, vi som jobber med disse her tingene, og som er engasjerte i det, må være helt tydelige på at vi kan ikke bruke norsk kulturstøtte, eller idrettsstøtte, eller hva det skulle være, som en unnskyldning for å åpne nye oljefelt. Sant? Altså det, på et eller annet tidspunkt så må vi sånn, unnskyld, men det, hva sa du nå? Det sånn, ja, kanskje Norsk Filmfond får færre, litt færre midler fremover, men ja, vi kan ikke bruke kulturmidler som en unnskyldning for det vi holder på med oljen i hvert fall. Og så er det jo noen av oss som har faktisk tro på norsk næringsliv og skaper kraft og skaper evne, og hvis de bare får ressurser, så er jo all hovedsak da folk med kompetanse det, som mangler mange steder, fordi hva skal vi si, oljenæringen suger dem til seg, så vil det jo nye industrier, nye bedrifter, nye næringer kanskje også komme. Og gi skattepenger og gi inntekter til staten og muligheter for å, nye muligheter da, for norsk kulturliv og idrett. Så når man sier for eksempel at ja, nei, men da går du jo nedenom og hjem, ja, da sier du egentlig ikke at du har tro på norsk skaperkraft og skapervilje. Nei, kanskje du må nedgradere litt. Sånn hvis Festspillene i Bergen en gang bestemmer seg for å kaste ut Equinor som hovedsponsor, så mister de kanskje 10 mil ut av 60, 70, 80, 90 millioner i året. Det er sånn, ok, du må kanskje skalere litt ned, men du kan fortsatt lage festspill. Men min kollega Erlend Eggen satt jo i en sånn sponsordebatt med Festspillene i Bergen og Norges Skiforbund på klimafestivalen Varmere, Våtere, Villere i Bergen her tidligere i vår, hvor Festspillene sa at de var veldig fornøyde med Equinor-samarbeidet, fordi da kunne de gjøre flere aktiviteter rettet mot barn og unge. Som jo er en setning som ikke sånn klinger superbra. Og også at de ikke så for seg at de kom til å slutte med Equinor-spons i det hele tatt. Så. Nei, det er mange dimensjoner knyttet til den oljegreia som du var inne på, Anders. Det at de da stjæler arbeidsfolka med å sette opp, ha et lønnsnivå som ikke ligner, ja, jeg skal være litt forsiktig når vi har en oljearbeider med oss her, sånn, eks. Ja. Jeg kanskje skal kjempe på Marius i stedet, ja. Vær så god, Marius. Ja, jeg har vel kanskje et spørsmål til Julia, eller om hun har lyst til å kommentere på det. Det går litt på siden av det her med sponsing, da, men mer på det med kommunikasjon, der jeg føler at både oljeselskapene og kanskje også politikere slipper veldig billig unna, da, fordi at for eksempel Equinor sier jo at deres strategi er i tråd med 1,5-gradersmålet. Og man sier også at Europa trenger gassen fra Norge og sånn, og så er jo det, mener jeg, at det ikke er argumenter som holder vann, da, men hva kan vi på en måte gjøre for å bedre arrestere de på det her? For eksempel burde vi jo egentlig etterspørre hva slags forutsetninger som ligger bak å operere i tråd med 1,5-gradersmålet, da, for hvis vi skal ha masse norsk olje og gass inn der, så er det jo etter hvert ganske få scenarier som er konsistent med 1,5-gradersmålet, som ikke har veldig mye CCS eller andre typer teknologi, da, som er lite sannsynlig. Så jeg føler vi har litt å gå på her, da. Ja. Kjempegodt spørsmål. Jeg har ikke noen sånn superbra svar på det, for jeg har ikke noen teknikker inni de tingene der. Men det, jeg har drevet mye med markedsføring i musikkbransjen opp igjennom, og det jeg i hvert fall prøver å ta med meg inn i den debatten og det vi jobber med nå, det er å ikke begynne å spille på hjemmebanen til oljeselskapene. For det er noe med hvis jeg i hvert fall
beveger meg inn på deres felt, så har de 110 år med erfaring, og de har alle kommunikasjonsselskapene, og de har alt, og juristene, og de har forskerne, og de har noen rapporter, de har rister, de har ditt og datt. Men jeg må rett og slett fjerne meg fra deres argumentasjon, og så må jeg starte en helt ny argumentasjon, som går på disse her etiske tingene med hvordan de styrer samfunnsdebatten i Norge, hvordan også politikere ikke har lov å snakke fritt om klima, hvordan byråkrater ikke kan snakke fritt om klima, hvordan de er inne i barnehagene våre, hvordan barna våre blir kledd opp med Equinor-logoer via skolene sine, og så videre. For jeg merker i hvert fall, for jeg klarer ikke, som den gamle rockeren er, begynne å snakke om 1,5-gradermålet med dem, men jeg må snakke om det sånn uetiske i at de driver med en desinformasjon rettet mot millioner av nordmenn gjennom hele våre liv. Det kan jeg liksom gjøre sånn med, det føler jeg det kan jeg gjøre med pondus. Og ja, vi må starte noen nye debatter, vi må ikke prøve å ta den på hjemmebanen, tenker jeg. Men de som kan masse om disse tingene og kan fakta og sånn, skal selvfølgelig bruke dem, men vi må bli flinkere til å bruke følelser, vi må bli flinkere til å bli like kyniske som det de er. Og en ting vi har snakket masse om i kulturfeltet, det er at hver gang dere hører Anders Opedal eller Terje Aasland, energiministeren, eller noen snakke om disse tingene, så bruker de samme ordene og de samme vendingene og de samme argumentene. Mens alle vi andre, vi har jo 100 000 forskjellige argumenter. Og jeg vet ikke om løsningen er at alle vi skal si det samme, eller at alle vi bare skal tørre å være ærlige og bruke litt mer følelse når vi snakker om disse tingene og fortelle vår historie i dette og føle at vi har lov til det. Og der toucher du kanskje inn på noe også. Altså, de bruker jo det knepet, om du vil, med gjentakelsen. Du gjentar argumentene, og de, enten det er det fra bransjen eller fra regjeringen med Åsland eller andre, at de gjentar de samme argumentene. Det er jo noe med det med gjentagelsesmakt som ligger i reklame også. Jeg kaller det for ekvinorsk, og de er veldig gode til å snakke ekvinorsk, for det er jo det eget språk, og det er jo ikke bare de som snakker det. For dere vet jo, når dere er et familieselskap eller møter noen og snakker om de tingene her, så begynner de sånn, jo, men vår olje er jo grønnere, og så må du sånn, nei, den er ikke det. Nei, vår olje er mer demokratisk, vår olje er ditt, vår olje er datter, hva med arbeidsplassene, og hva med barnehagene våre, og hva med, altså alle kan disse argumentene, alle lærer å snakke ekvinorsk, for de går i barnehagen. Vi må lære å snakke et nytt språk. Der har vi fått en jobb å gjøre, da. Men hva tenkte du, Marius, på det Julie sa om at man kanskje skulle spille på en annen bane, eller bruke en helt, ikke gå inn på argumentasjonen? Du er jo innenfor oljesystemet, altså du har bakgrunn innenfor der, altså, de har jo ekstremt med ressurser. Er det sjans for å vinne kampen på deres banehandel? Ja, det er et kjempegodt spørsmål som jeg har tenkt over selv også. Men jeg tenker at vi som på en måte har hjertet på rett plass, for å bruke et litt sånn slitt uttrykk, da. Men vi som ser veien videre da, og ut av det her, og samtidig har kompetanse innenfor bransjen, vi må i hvert fall bruke den kompetansen til å prøve å arrestere feil argumenter når vi ser dem. Da. Men så trenger vi nok i tillegg, som det sies her, sant, å ta en helt annen etisk diskusjon, og det er jo en som egentlig alle sammen kan være med og dra på. Da. Det er jo ikke noe tvil om at det er et veldig sterkt apparat her med både kompetanse på kommunikasjon, men også på det faglige, sånn, som er vanskelig å liksom stille opp mot. Så det, jeg tror nok det er riktig at hovedkampen må vi ta på våres banehalvdel. Men så har vi noen som kanskje kan være med og utfordre på det faglige, og så må vi prøve å gjøre litt begge deler. Og pluss er det noe med at man trenger ikke være klimaforsker for å synes det er grotesk at Norge er det landet i år som investerer mest i ny olje og gass offshore. Sant? At det er oss, og så har du Brasil, USA, Saudi-Arabia, Kina. Men at vi investerer mer i ny energi offshore enn noen av de andre landene i verden gjør. Og jeg tenker at jeg er ikke klimaforsker, men jeg kan i hvert fall si sånn, from the bottom of my heart, at fy faen, nå må vi ta oss sammen. Kom igjen, folkens.
Unnskyld, det var ikke meningen å banne. Det er dansk i Ja. banne hele tiden. Ja, ja. Ja, ja. Det går Ja, helt, det går, ja, det går helt fint. Du fikk til og med et hjerte på språket ditt her, så det... Tusen takk, Susanne. Du, det jeg kan si også, det er at i forbindelse med den vitensenter-saken her, så har jeg laget et sånn 15-siders dokument med masse linker og masse de tingene som jeg dro dere gjennom i sted i presentasjonen min, som jeg kan sende til dere, og som dere bare må dele som dere vil. Men der er det masse linker til de amerikanske tingene også, så man liksom kan gå litt inn og se og finne de podcastene til Amy Westerwelle, og finne rapporten til Senatet, og finne, ja, alle mulige ting i hvert fall, så dere kan lese de selv, og ikke bare stole på meg, fordi jeg er også en litt upålitelig forteller. Ja, det var jo en interessant avslutning. Jeg er upålitelig. Ja. Jo, men altså, jeg er dansk og jeg er engasjert, altså man må jo kjøre litt på, men linken til de gamle nazistene og propagandaen og sånn, den er en sann, altså. Det er ikke noe jeg har funnet. Ja, du må gjerne kalle deg upolitlig selv. Jeg velger det heller den du hadde i innledningen om at du er veldig engasjert. Men det er jo forskjellige vinklinger inn på det man, sånn som ting fungerer ut i samfunnet, og jeg har ikke tenkt så nøye på det der, sånn som når Julie presenterte, og så med en gang hun kom med den vinklingen, så ser jeg jo det at det burde jeg ha greid å tenke selv. Også ikke så gjennomtenkt som Julie, men i hvert fall vært litt mer skeptisk til det, og vi driver jo da og snakker litt om hvordan det er i andre kulturer, ja, dette er noe som, det er jo en bananrepublikk egentlig, jeg vet ikke om det er et uttrykk som noen bruker lenger, men i hvert fall det var liksom det, altså nå er det jo oljerepublikk eller Petrostat, ja. Og det er jo en del av de rundt om på kloden, og det påvirker kloden mer enn disse bananrepublikkene gjorde. Men det var jo samme greia, en inntektskilde for staten. Men du, kan jeg bare komme en oppfordring til dere som er her, og hvis det er andre som hører på i ettertid, og det er bare å ta kontakt med Erlend og meg i Klimakultur. Kan sjekke hjemmesiden vår, klimakultur.no, og tips oss gjerne om ting inne i den atmosfæren her. For det som har skjedd nå er jo at vi begynner å få masse tips fra folk som er rundt omkring i disse systemene, som er fortvilte fordi de føler seg kneblet, eller har historier om barna sine som spiller fotball med Equinor-logo på og synes det er vanskelig. Og jeg tror virkelig at det er 1000 historier i Olje-Norge som ikke blir fortalt. Og hvis noen har lyst til å fortelle dem til oss, eller samarbeide og få ting som dette, så, ja, så har vi lyst til å bygge en større familie i hvert fall. En større oljefamilie. Og den oppfordringen tror jeg vi skal få formidlet så godt vi kan. Nå begynner det å gå mot, nå har vi brukt en time, Anders. Interessant, ja. Time. Jeg har lært mye i dag også, ja. Det er en av grunnene til at jeg elsker å være med på Grønn Torsdag, det er at jeg får nye temaer og ny kunnskap nesten, eller stort sett hver gang. Så, Julie, du har kommet med en del interessante vinklinger som i hvert fall jeg skal ta med meg og ha noen møter og sånn fremover, som da kan at dette kan løftes. Noen av elementene her kunne løftes inn i de møtene og for å bidra i denne debatten. Jeg tror Anders også skal være med på det, men det får vi se. Ja da, det skal jeg nok. Ja. Jeg synes det er kjempeinteressant, for jeg føler endelig jeg begynner å forstå den samtiden som jeg lever i. Når jeg leser meg opp på disse tingene, sånn, åja, det er derfor folk sier dette, det er derfor det ikke skjer noe her, det er fordi, ja. Så tusen takk for at jeg fikk lov å bidra her på Grønn Torsdag. Det var veldig, jeg er veldig, veldig glad for at dere inviterte meg inn. Det skulle nesten bare mangle. Jeg er veldig, veldig fornøyd med dagens sending. Så tusen, tusen takk. Til alle andre som har vært sånn de siste ukene. De er sånn, åh, han sa ikke det da jeg var her. Ja, ja. det får vi tåle, Jon. Ja, da. Men Jon, jeg mailer deg notatet om desinformasjon og vitensenteret og sånn, så kan du dele, så kan folk kontakte deg hvis de vil ha det i hvert fall. Så gjør det. Supert. Da
tar vi kvelden og sier vi tusen takk til Julie og dere andre som var her, og så dukker den opp, Grønn torsdag, opp igjen plutselig. Grønn torsdag.